har sånn... Det er sånn at du får superpowers på en måte. For eksempel. Ganske morsomt. Dans, please. Kasper, dans hvis du hører oss. Dans hvis du hører oss. Kasper! Han hører oss tydeligvis ikke. Men, kanskje han ikke har på lyd på TV-en. Og så irriterer meg når det er sånn. Abonnenten har skrudd av telefonen. Ja, det slår jeg rett. Jeg er enig at det skjer at det er veldig irriterende. Trist når du blir satt på vent, og så sier det. Du er blitt satt på vent. Venn, det er skje. Jeg vet. Du er satt på vent. Lengst legge en beskjed. Det er sykt irriterende, det også. Kasper, du har jo mikk. Hvorfor bruker du ikke mikken din? Du har ikke Han fikk det til jul i går. Man bruker ikke mikken på 2 sekunder heller, da. Det går ikke tom. Jeg brukte den 3 timer i... Nei, ikke 3. Jeg satt opp til 12:00 og spilte. Og jeg startet 10:30, og den var ikke tom ennå, liksom. Du skjønner? Min kan være opp til. Jeg tror ikke min kan være opp til. Ja. Hvor mye? 12 timer. Samme her. Strekk. Det er ganske mye. Jeg vil lande Pleasant. Vi lander Lavish Lyre. Ok. Flatola har hoppet. Begge dere har hoppet, ja. Jeg hoppet noe nettopp. Dere hoppet litt for tidlig, eller? Hæ? Hoppet dere litt for tidlig, eller? Ikke meg, da. Kasper, da. Kasper, du må få deg mist, da, herregud. Du må skru på den, hvis du har. Ja, han har sikkert ikke. Har du også hatt å koble den til din PlayStation-kanalen? Hæ? Hvor kobler du headsetet ditt, eller har du bare... Der du må koble inn... Ikke laderen på kontrolleren, men laderen på selve PlayStation, hvis du skjønner. Ja, jeg kobler den bare inn i PlayStation-spaken, så hører dere meg. Det går an til å gjøre det bedre, og jeg satt meg bare så vidt i går. Så jeg gidder ikke. Jeg lander med grakk, som du kunne lande bare bittelitt ærme, men ikke så nærme, liksom. Nei, men jeg visste ikke hvor du var. Du burde skjønne at jeg... Du ser jo hvor jeg lander, da. Ok, jeg må ha litt sånn. Hva? Hva? Må du dette? Nei, det var ikke deg, det var bot. Åh, jeg fikk en legendary snipe. Nei, jeg fikk en legendary. Ta den her, du. Siljan, ta den her. Jeg fikk en legendary AR. Isak, jeg kjøpte meg to chug-chugs, jeg. Eller to chug-chugs. Åja, så jeg tar den blå og Kasper tok den blå. Kasper kan få chug. Kasper. Men jeg trenger også chug. Ja. Men jeg har ikke noe våpen. Der, ja. Men hvor var dere sniper i driten din? Det er folk her. Ok, jeg kommer med nube skuddene her. Faen! Flaks! Flaks, da chuggerer jeg nå.
Hvor er Kristian? Silene, du må hjelpe meg. Ja, jeg har ikke akkurat mye liv heller, da. Faen. Isak, jeg tror du bare må springe. Jeg prøver jo den. Vi tar det ikke. Det er umulig. Men du... Åh, kan ikke Kasper bare ta på seg musikken? Det er irriterende. Bro, ser du hva han mener? Det er Gamerboy Kamar på YouTube. Eller GT, som betyr at han har en ny YouTube-kanal. Ja, du må se hvor mange subscribers han har. Hva? Sjekk hvor mange subscribers han har. Hvor mange da? Sjekk hvor mange subscribers han duden har som heter, som har YouTube i noen venner sitt. Jeg gidder ikke. Ok, men kan vi ikke ta... Etterpå kan vi ikke ta boks ut. Du kan prøve mikta, eller jeg kan...